God morgen, folkens. Velkommen til en liten pratevideo på morgenkvisten før jeg går og legger meg, for nå er klokka 5:30. Og da er det snart så jeg skal legge meg, for nå har jeg satt opp og sett i TV og surret meg litt forskjellige ting etter samboeren la seg. Og nå har jeg sett ferdig noe som heter Lørdagssirkuset på NRK, første episoden til noe som heter Lørdagssirkuset som gikk på TV i 84 og 85. Det var Rita Westvik og en dame til som er programleder, og det var litt sånn forskjellig innslag, humor og litt sånn aktualiteter og kultur og litt sånne ting. Det handlet om det gikk på lørdagskvelden da på NRK. Så den serien startet jeg på første episoden i natt. Han var sånn bob-bob, det er ikke det beste jeg har sett, men det var noe morsom innslag innimellom. Harald Sten var med, Abba Frida var med og sang som soloartist. Så det var noen severdige innslag for å si det sånn, men alt var ikke like bra. Jeg har en sånn Facebook-gruppe for det som skjer i Biri-distriktet på Facebook, som jeg laget selv. Og der kom det et innlegg i dag fra Nagarn, nede med Mjøs her, nede for her vi bor, Stokke Nedre som det heter. Det er en sånn garn som er åpen for turister og sånn, og for folk som vil komme og... Ja, det er sånn gardsturisme de driver med da, kan du si, og der skulle de ha noe åpning til en sånn ny brygge de har laget, så skulle de invitere til en sånn treretters middag, det skal være neste fredag, den 22. juli. Og det fikk jeg lyst til å invitere samboeren min med på, men jeg vet ikke om hun har lyst til det, men jeg skal invitere, jeg har lagt ut på Facebook-profilen hennes, for hun har bursdag nå den 18. juli. Og dette var den 22. jula som har sånn tre retters middag oppe der, og da har jeg tenkt å invitere meg dit hvis jeg har lyst selv, hvis jeg får velge selv. Hvis jeg ikke har lyst, skal jeg få slippe, hvis jeg har lyst, så skal jeg invitere på tre retters middag. Og da skulle det være noe sånn akkevittgravet fjellrett til forrett, og så skulle det være noe så godt som hjortebiff til hovedrett. Og så skulle det være nyplukket jordbær med vaniljeis til dessert, og det var en middag som fristet meg veldig. Hjortebiff, det har jeg aldri smakt før, og hvis jeg kjøper meg i et døgnet på der, så blir kanskje det eneste gongen i livet at jeg et hjortebiff, så det hadde vært veldig koselig hvis samboeren ville være med på det da. Men jeg vet ikke hva hun synes om, det er ikke alt jeg vil være med på som jeg foreslår, men hvis jeg har lyst, så skal jeg rive i en sånn treretter slått oss begge to, og da får vi se hva det ender opp med. For når hun har bursdag, så bruker vi alltid på å gå ut etter middag på den dagen hun har bursdagen. Og i år så blir det vel takeaway, tenker jeg. Egentlig skulle det bli takeaway da, hvis ikke det blir Stokke Nedre, så da er det takeaway vi har planlagt. Enten fra den faste Kina-restauranten vår på Gjøvik, eller fra den tyrkiske restauranten på Biri. Så det blir en av de tre da, enten blir det Kina-mat, eller så blir det tyrkisk mat, eller så blir det tre retter på Stokke Nedre. Så det er en sånn tradisjon vi har hvert år, at jeg kjøper middag til henne på en restaurant når hun har bursdagen sin, og så gjør vi det samme på bursdagen min, og så gjør vi det samme på årsdagen vår og på valentinsdagen. Det er de fire ganger i året vi et restaurantmiddag. Så ja, hun blir 45 år på mandag 18. juli, så da får vi se hva det blir for noe med ved middagen. Men fristet veldig altså med den hjortebiff, den fjellørretten som hadde som forrett, det er perfekt for meg. Biff og ørret, det er jo noe som best jeg kan tenke meg. Og biff til hjort, det må da være utrolig godt. Så ja, da har jeg sagt noe om det. Jeg blir sulten bare jeg sitter og babler. Så sånn er det med den saken. I dag så skal jeg prøve å slå litt gras ut på her. For nå begynner det å bli litt høyt gras, særlig utenfor inngjerningen vår, så begynner det å bli litt høyt gras. Så der skal jeg slå med kantklipperne efter, tenkte jeg. For det er jo på den stripa med gras som går mellom plenen vår og søppelhuset, der er det som i stein etter at traktoren freser i vinter og brøyta. Så der tør jeg rett og slett ikke å kjøre med vanlige grasklipper, så jeg slår jeg med sånne kantklipper. Og det jeg tenkte å gjøre efter, slå den stripen med kantklipperen, og så får jeg se om jeg slår gras innenfor på den vanlige plenen vår i tillegg. Hvis jeg orker å gjøre begge deler, kan jeg bare slå med kantklipperen i dag og ta kressen en annen dag. Så det er planen min for i dag på tirsdag. Samboeren hun får en stellekunde, en bikkje som skal stelles, så hun får nok opp med det noen timer i dag.
Så jeg har ingen utfartsplaner i dag. Jeg skal bare sove, ta sånn 3-4 tida kanskje. Og så står jeg opp og så trekker kaffe, og så skal jeg prøve å få slått litt gress, som sagt. Det er planen min for i dag. I går, på mandag, da var jeg på Knapphaugen, som jeg kaller det, som det heter, med venninna mi på Gjøvik. Vi var på som heter Knapphaugen, som ligger i Gjøvikmarka. Og der gikk vi for et par uker siden også, så gikk vi jo på turen i dag, og det var veldig koselig. Vi hadde med bikkja og naboen hennes, en liten svart puddel som hadde med oss, og da gikk vi en tur oppi der, så vi gikk om cirka en time og et kvarter, med effektiv gange da. Og det var en veldig fin tur, det var strålende sol og veldig fint å gå, og vi møtte koselige folk i løypa. Vi møtte en med bikkje, som hadde en bikkje som var delvis samme rasen som våres. Og så møtte vi en far med en unge som satt oppe på Knapphaugen og på en benk, og de prata litt med oss. Så det var veldig koselig å treffe på sånne tilfeldige personer som en kommer i prat når en går i skauen. For slik er det når en går i skauen, da er folk mye mer sosiale enn meg. Hvis en møter dem på en gate i byen, møter vi folk i skauen, så er det hei med en gang, og kanskje veksle noen ord, kanskje stoppe opp og slå av en prat. Og det er veldig så koselig, syns jeg. Det er noe jeg setter veldig pris på, at jeg kan gjøre når jeg er ute og går tur, at folk stopper opp og prater litt, sjøl med folk jeg aldri har sett før. Så det syns jeg er veldig koselig at folk gjør. Det er sånn skogskultur, da. Sånn turkultur vi har i Norge, heldigvis. Da tror jeg skal avslutte den lille pratevideoen. Det ble en sånn lapskausvideo i dag òg, der jeg prater om alt som faller meg inn der og da. Så jeg avrunder her, og så ønsker jeg dere en fin dag, fin uke, ha det bra. Vi høres snart igjen. Og tusen takk til dere som tok dere tid til å se på denne pratevideoen.